I dag er avstemningen klar. Fellesforbundet har sagt ja til den fremforhandlede tariffavtalen. Det er tre ting vi er spesielt fornøyd med. Vi har fått avviklet prosentlønnsordninger. Det kommer til å spare mange av våre bedrifter for mye bry. Vi har fått en lokal forhandlingsrett som er til å leve med, fordi alle som eier mer enn én kafé eller mer enn ett hotell kan forhandle samlet, og det betyr at vi slipper en dyr og byråkratisk praktisering. Og så skal selvsagt vi lage god veiledning til våre bedrifter, slik at dette blir så enkelt og håndterbart som mulig. Det tredje vi er fornøyd med, det er at vi har fått et lønnstillegg på 2,5% med virkning fra 1. juni. Industrien fikk 2,4, så dette er bare marginalt mer. Og kravet, det opprinnelige kravet, var mer enn dobbelt så høyt som lønnstillegget i industrien, i tillegg til at det ble krevet doble tillegg i helgene. Helheten betyr derfor at våre bedrifter kan leve godt videre med resultatet, og vi er fornøyd med at det også nå er et flertall av de fagorganiserte som stiller seg bak. Ha en riktig god sommer!